skal på butikken nå. Butikken? Butikken. I'm gonna buy some bacon. Bacon and romi, lactose-free romi. Så vi tar måned for måned, så nå har ikke dette gått til på en måned. Det tøft. Det var godt med yoghurt, fruktsalat. It's the best. Det er rå. Men det er aller best med vanilje. Det er yoghurt.